Noen ganger er vi ikke interessert i SN for en bestemt N, men i hva summen av hele rekka blir, og det selv om rekka er uendelig lang. Noen ganger går denne summen mot uendelig, og vi sier at rekka divergerer, mens den andre ganger går mot et bestemt tall, og vi sier at den konvergerer mot dette tallet. Se for eksempel på rekka gitt følgen med eksplisitt formel AN er lik en halv i NT. Summene blir en halv, så 3 fjerdedeler, 7 åttendeler, 15 sekstendeler, 31 32-deler, og så videre. For hvert trinn blir avstanden til 1 halvert, så den vil aldri nå fram til 1, bare komme nærmere og nærmere. Rekka konvergerer dermed mot 1. For å komme fram til hvilke geometriske rekker som konvergerer, ser vi på sumformelen og tenker oss at n går mot uendelig. N forekommer bare i potensen k i nt, altså kvotienten i nt. Hvis kvotienten er over 1, vil dette leddet gå mot uendelig, og rekka vil divergere. Dette skjer selv om kvotienten bare er så vidt over 1. Det samme kommer til å skje om kvotienten er mindre enn minus 1, så vi kan si at om tallverdien til kvotienten er større enn 1, så vil rekka divergere. Rekka vil også divergere om kvotienten er 1. Siden alle ledd blir lik AN, blir sumformelen i dette tilfellet SN er lik N ganger AN, som går mot uendelig når N går mot uendelig, med mindre AN er lik 0, og rekka bare er 0, 0, 0, 0, og så videre. Om K er lik minus 1, får vi et spesielt tilfelle der rekka divergerer uten å gå mot uendelig. I stedet går den frem og tilbake mellom AN og 0, og den vil aldri konvergere. Om tallverdien til kvotienten er mindre enn 1, så får vi endelig noe som konvergerer, for da vil K i NT gå mot 0. Hvis vi nå ser på sumformelen, så forsvinner K i NT. Da kan vi gange AN inn i brøken, og vi får at SN går mot minus AN over K minus 1, som vi kan utvide med minus 1, sånn at vi får SN lik AN over 1 minus K. La oss nå se på eksempler fra tidligere. Her er AN lik en halv, og kvotienten er en halv, så når n går mot uendelig, blir summen lik en halv delt på 1 minus en halv, er lik en halv delt på en halv, er lik 1, som vi så tidligere. Dersom AN er lik 90 og kvotienten minus 0,8, blir summen lik 90 delt på 1 pluss 0,8, er lik 90 delt på 1,8, er lik 50. Noen ganger har vi variabler som kvotienter, og vi er ute etter å finne konvergeringsområdet, som vil si hvilke verdier x kan ha uten at rekka divergerer eller oscillerer. Nøkkelen er å huske at kvotienten må ligge mellom minus 1 og 1, og finne hvilke verdier x da kan ha. Vi ser på et eksempel der kvotienten er 3x minus 1. Kvotienten blir minus 1 dersom x er 0, og 1 dersom x er 2 tredjedeler. For at tallverdien til kvotienten skal være mindre enn 1, må x være mellom 0 og 2 tredjedeler. Så konvergensområdet er fra 0 til 2 tredjedeler. På mer kompliserte eksempler er det lurt å opphøye uttrykket i andre for å bli kvitt tallverditegnet, og så flytte over ett-tallet sånn at vi får 0 på høyre side. Poenget er at da kan vi bruke fortegnsskjema. La oss ta et eksempel. K er lik x minus 1 over x. Vi kvadrerer og flytter over 1. Vi bruker andre kvadratsetning til å løse opp parentesen i brøken. Vi kan ikke bruke fortegnsskjema ennå, fordi uttrykket har to ledd. For at vi skal kunne bruke fortegnsskjema, må uttrykket kun ha ett ledd, men kan ha flere faktorer. For å få uttrykket på riktig form, bruker vi fellesnevner. Vi utvider minus 1 med x i andre, og legger sammen leddene på en felles brøkstrek. Uttrykket vi ender opp med har to faktorer. Minus 2x pluss 1 over brøkstreken, og x i andre under. På tide å bruke fortegnsskjema. Minus 2x pluss 1 er mindre enn 0 når x er større enn en halv, 0 når x er lik en halv, og større enn 0 når x er mindre enn en halv. X i andre er større enn 0, utenom når x er lik 0. Vi legger de sammen og husker på at det vi er interessert i er når uttrykket er mindre enn 0. Svaret er når x er større enn en halv. Om vi så skal finne summen på dette området, så er det bare å bruke sumformelen fra før og sette inn AN er lik 1 og K er lik x minus 1 delt på x. Uendelige geometriske rekker med variable koeffisienter er kompliserte greier, men jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.